I denne kategorien her så får du veldig mange timer med underholdning for pengene. Du kan faktisk få opp til 10 filmer for under 200 kroner, og det er et tilbud du ikke finner så mange andre steder og absolutt bør unne deg. De filmpakkene de inneholder mange forskjellige filmer og noe for enhver smak. Men vi har også de filmpakkene som inneholder forskjellige temaer, for eksempel Hustler-filmer eller andre typer filmer som er mer like i en pakke. Vi har noe for alle, så du må bare klikke deg gjennom og se om du finner noe som passer for deg, og det er jeg helt sikker på at du gjør.